Da neste samfunnsbedriften 3 minutter. Takk skal du ha, komitéleder. Mitt navn er Øyvind Brevik, jeg er administrerende direktør i samfunnsbedriftene. Vi representerer jo et bredt spekter av fagområder. I tillegg til avfall som Svein representerer her, så har vi både energi, brann og redning, vann og avløp, arbeidsinkludering, havne med flere. Det er 3 saker jeg vil fokusere på i dag. En bitteliten sak som kan bli stor, nemlig fjern merverdiavgiften på ombruk. En stor sak som vi håper blir liten, og det er forebyggende arbeid i forbindelse med flom og skredsikring. Og til slutt mer samarbeid på tvers av kommunegrenser. Fjern merverdiavgiften på ombruk. Ombruk ønsker vi mye mer av. Men de som prøver seg i dette segmentet, de lever på ørsmå marginer. Det vil derfor være viktig for dem om dere kunne bidra til å fjerne merverdiavgiften på ombruk. Noe som gagner hele samfunnet og får fart på sirkulærøkonomien. Så til den store saken. Det som kjennetegner flere av våre medlemmer er at de forvalter kritisk infrastruktur. Vann og avløp, strømnett og brann og redning og så videre. Samtidig er våre medlemmer et verktøy for samfunnet i forebygging av naturskader. Og unnværlig når uværet kommer med store konsekvenser for mennesker og natur. Det så vi veldig tydelig i høst da Hans traff. Samfunnsbedriftene mener at NVEs arbeid med flom- og skredsikring må styrkes. I 2021 anslo NVE etterslepet på rundt 85 milliarder kroner for å sikre eksisterende bebyggelse mot naturskade. En forutsetning for trygge lokalsamfunn er klarhet i rolle og ansvar. Det er nødvendig med god samhandling på tvers av etater, kommuner og stat osv. Våre medlemmer står midt oppi denne virkeligheten. Samfunnsbedriftene håper energi- og miljøkomiteen tar disse utfordringene på alvor og velger å prioritere forebygging av naturskader i budsjettet. Det er behov for økte midler til NVEs arbeid med flom og skredsikring, en styrking av ressurser og kompetanse hos NVE og økt støtte til arbeidet med klimatilpassing i norske kommuner. Til slutt vil jeg nevne at det må komme noen virkemidler for mer samarbeid på tvers av kommunegrenser for de her samfunnskritiske oppgavene. Samfunnsbedriftene peker på behovet for å organisere tjenester som brann og redning og vann og avløp på best mulig måte for innbyggere og næringsliv. Vi har god erfaring med samarbeid på tvers av kommunegrenser. Det er derfor et tankekors at det ikke er etablert et eneste interkommunalt selskap nord for Hamar på vann og avløp. Vi har mye å vinne på det forebyggende arbeidet ved å etablere store nok organisasjoner, slik at de har økonomi til å utvikle tjenestene og kan bygge kompetanse som kommer lokalsamfunnene til gode i fremtiden. Takk for meg.